Mitt liv er fullt av historie og historier. Oppe på disse skuldrene fikk jeg mitt første møte med spennende personer som hadde stor betydning i det norske samfunnet. Gjennom fars møter med folk som Kennedy, Khrusjtsjov, Willy Brandt, ble også jeg del av de store begivenheter i vår tid. Historien består ofte av enkeltmennesker som skjønte når det var deres tur. Når det er noe du gjerne vil ha gjort, er det viktig å ha muligheten til å gjøre det. Oslo er byen min. Røttene går langt tilbake. Det er viktig for meg at det er en god by, og at alle som bor her eller har tilhold her, lever gode liv. Oslo skal være en by der det er lett å lykkes, og vanskelig å gå til grunne. Oslo skal være en by der ingen ramler utenfor. Alle skal med. Det er i den ånd jeg gjerne vil være med og bygge byen videre ut, inn i det nye århundret.